I denne videoen her så skal vi se på hvordan vi kan lage Facebook-reklame. Men før du lager en reklame på Facebook, så er det en del ting du bør ha tenkt igjennom. Nummer 1. Hva er det du ønsker å promotere? Ønsker du å promotere din Facebook-side? Ønsker du å promotere en statusoppdatering? Ønsker du å promotere din webside? Eller ønsker du å promotere en tjeneste eller et produkt? Og så må du tenke, hva er det du ønsker å oppnå med din reklame? Vil du generere salg? Vil du få flere følgere? Og så må du tenke på, hvilken reklametekst skal du bruke for å prøve å oppnå målet ditt? Samtidig bør du finne ut hvilke bilder skal du bruke i denne reklameannonsen. Og helt til slutt, hvor stort er budsjettet ditt? Hvor mye penger har du tenkt å bruke på dette her? Det er tre ulike typer reklame du kan lage på Facebook. Den første, den heter «Få flere liker-klikk». Og hvis jeg trykker her oppe, så ser du den. Opprett en annonse for å få flere til å like siden din. Det er den første. Nummer to, det er muligheten til å promotere en statusoppdatering. Og hvis du gjør det, så kan du si at «Ok, denne her statusoppdateringen her, den skal jeg sende ut til alle som følger min Facebook-side, og alle som er venner av noen som følger min Facebook-side». Og så er det mange andre parameter som gjør at du kan på en måte da styre hvem som skal se denne statusoppdateringen. Hvor i landet kommer det fra, hvilken alder, og så videre. Den siste typen, den heter egentlig «Lag en avansert reklame». Og hvis du skal lage en avansert reklame, så får du veldig mange forskjellige muligheter. Du kan lage en reklame som kun følgere av dine konkurrenter mottar. En kjempe smart teknikk, og hvis du bruker den riktig, så vil du nok få veldig gode resultater av den. Så det er mange forskjellige parametre som lar deg styre hvem som skal se annonsen din. Men hvorfor skal du bruke Facebook-reklame? Hvorfor skal du bruke det kontra alle de andre alternativene som er der ute? Først, de positive sidene. Facebook-reklame er billig. Det er faktisk ganske billig. For rundt 500 kroner så kan en reklame bli sett av alt mellom 20 000 til 40 000 stykker. Hvis du bruker Facebook-reklame riktig, så er det også en veldig effektiv måte å markedsføre din tjeneste eller ditt firma på. Men de negative sidene, det koster jo selvfølgelig penger. Det tar ganske mye tid å lage en god annonse, og du har ingen garantier på hvor godt eller dårlig en annonse kommer til å fungere. Ok, det er slutten på denne videoen her. I neste video så skal vi se litt på hvordan vi kan lage en få flere liker-klikk-annonse. Vi ses der.